Da er jeg kommet til kapittel 4 i Hebreerbrevet. Og Hebreerbrevet er jo først og fremst skrevet til den som tror på Bibelen. Til den som tror på dette ordet som vi har fått av Gud, den allmektige himmelens og jordens skaper. Og dette ordet er jo ikke bare til det hebraisktalende folk. Det er jo, eller Israel, eller jødene, som vi sier. Og det er liksom til alle dem som tror. Og kapittel 4, det begynner jo da med «la oss derfor». Og det henviser jo da til ordet, det som er foran, og henviser til det skrevne ord som er overgitt til Guds eiendomsfolk og alle de troende. Og det begynner jo med «la oss derfor». Og jeg tenker at derfor er jo et ord som viser tilbake til noe, og henviser til noe. Og i vers 1 i kapittel 4 så begynner det, la oss derfor ta oss i vare, så ikke noen skal vise seg å bli liggende etter. For løftet om å komme inn i hans hvile, det gjelder ennå. Og denne hvilen skal vi da se nærmere på. Og for det glade budskapet er blitt forkynt for oss, like som for dem. For ordet som de hørte ble til ingen nytte for dem, for det ikke ved troen var smeltet sammen med dem som hørte det. Og da henviser de til, altså dem, hvem er dem? Jo, det er jo jødefolket, og spesielt det når de da kom ut av Egypt, når de kom ut av slaveriet, når de kom ut av de bindingene fra verden, for å kalle det for det. Og det er jo det som er paralleller i dag, at når du blir frelst, så blir du løst ut fra verden, og så kommer du inn i det fellesskapet med Gud. Du kommer inn i det lovede land. Du kommer inn i denne troslivet, der himmelen er et endemål, men himmelen er da et mål som vi har for øyet, som vi skal da inn til den dagen når våre dager er talt på denne jorda. Og det er hovedmålsetningen vår som troende, det er at vi skal få med oss så mange som mulig, men at vi også skal formidle det til hele denne verden som Gud gir oss til enhver tid. For det er jo det som er misjonsbefalingen, det er at vi skal fortelle andre hva vi har sett og hva vi har hørt og hva vi har lært. Men som troende, som når du har blitt født på ny, når du er frelst og når du har tatt imot Jesus, så er det noe der som vi trenger å se og skjønne og forstå. Og du kan høre, og du kan lese. Og du kan studere uten å skjønne hva det her handler om. Du kan lese og studere, og du skjønner liksom ingenting. Men det er jo det der med bønna og det ropet til Gud om at han skal vise deg hva dette er for noe. Og denne verden som er uten Gud og uten håp, de ser ikke dette, og de forstår ikke dette. Og det er jo derfor vi som troende møter liksom veggen mange ganger, ikke alltid, men mange ganger når du skal fortelle evangeliet om Jesus til andre som ikke har noe som helst forhold til Bibelen, og til troen og til Gud i det hele tatt. Jeg møtte jo på en dame her en dag og inviterte opp i kirka, vi hadde jo møte her på søndag, og inviterte hun i kirka, og ja, nei, så sa det at nei, hun snudde seg en annen vei, og hun hadde ikke denne interesse. Og det er jo mange det der ute som ikke har denne interesse, så hun dama beskrev det som. Og synd for dem, for det står at de er uten Gud og uten håp i denne verden. Og vi kan ikke tvinge en eneste enn til å se det vi har fått oppleve. Men det er bare Gud, den hellige ånd, som må åpenbare det for mennesker. Vi kan fortelle, vi kan formidle, og vi kan forkynne ordet. Men mennesket, når ikke det ser dette, når det ikke vil se dette, så er det liksom rullegardinene nede, og vi snur oss en annen vei liksom. Og det glade budskap, dette evangeliet, det er jo gitt den troende til formaning og for utvikling og vekst.
Og dette er et privilegie som ikke denne verden har, som ikke har fått troen. Tørsten etter å lære å kjenne Jesus, lære å kjenne Faderen, lære å kjenne den Hellige Ånd. Det er det som er nøkkelen til dette verket. Det er nøkkelen til dette livet. Altså når vi har fått lære Jesus å kjenne, så er det noen nøkler her vi trenger å få tak i. Jo, det er akkurat det å lære Jesus bedre å kjenne. Og Jesus han er ordet, Jesus er Guds ord, og det skal vi se nærmere på. Som troende så er det jo livsnødvendig å ha en tilførsel av Guds ord for et fattig åndsliv. Jeg har vært frelst i mange, mange år, men allikevel så er det så mye, mye mer å hente. Mye, mye mer å lese, mye mer å studere. Og det er, Guds ord er uuttømmelig for hver den som leser. Hver den som leser, hver den som studerer, så er det et uuttømmelig verk, et bokverk, som vi aldri blir ferdig med. Om vi har levd et liv i, som troen i 80-90 år, 100 år, så blir vi aldri ferdig med Guds ord. Og det er det som er fascinerende, at Guds ord har alltid noen nye vinklinger, så har alltid noen nye åpenbaringer og innsikt der vi kan få en større forståelse. Og så er du nyfrelst, så trenger jo du å ta til deg dette året. Du trenger å spise ordet, du trenger å smatte og kjenne at Herren er god, står det. Og uten at man blir fylt av ordet, uten å bli fylt av den Hellige Ånd, uten å bli fylt av dette fellesskapet med Jesus, blir det bare tomhet. Det blir menneskelig, tradisjonsbærende, religiøst kristenliv, for å kalle det for det. Og så liksom, hvorfor trenger vi da å be? Hvorfor trenger vi å søke Gud? Jo, vi trenger det for å bli ett med han. For vi er kalt utifra 1. Korinter, kan det 2.9 eller noe sånt står, eller 1.9, 2.9, jeg husker ikke farta. Men der står det at det eneste vi er kalt det er å ha samfunn med Guds sønn, Jesus Kristus. Det er det som vi har kalt til. Og alt for lenge har jo troende mennesker, altså kristne folk, hatt et liv eller et forhold til Gud, eller det er liksom bare sånn distansert. Altså, det er på distanse der ikke vi, altså mange kan gå inn i Guds ord og liksom, ok, dette vil jeg lære mer av, dette vil jeg høre mer av, dette vil jeg lære mer av, slik at min ånd og mitt liv skal bli fylles med kunnskap om hans herlighet, hans godhet, hans makt og hans autoritet. Og så er det spørsmålet, hva gjør jeg med min tro? Hva gjør jeg med trua mi? Gjør jeg noe? Gjør jeg noen aktive handlinger med trua mi? Går jeg ut med evangeliet, sånn som jeg gjør nå med deg, at du hører det jeg sier, du hører det jeg snakker om, så går jeg ut. Det er ett sekund, og så er det over hele jorda. Altså, internett i dag er et fantastisk redskap for å nå mennesker rundt omkring i alle verdens land. Og så er det liksom det, tar du nye steg i ditt trosliv? Og jeg tror at både jeg og du kan gjøre en forskjell der vi bor, der vi er og der vi oppholder oss, om vi er på jobbsammenheng, eller om vi er på fritidsaktiviteter, eller familiesammenhenger, så kan vi gjøre en forskjell. Vi er en forskjell, og vi er ikke kalt til noe mer, jeg og du, enn å gjøre en forskjell der vi er. For at noen er kalt til større ting, og noen er kalt til mindre ting. Og når vi står i det såkalte mindre ting, så blir vi satt over mere ting. Det er det som Bibelen har en oppskrift på, gang etter gang etter gang. Og dette når Hebreerbrevet skriver om dette med denne hvile, altså denne troens hvile, og dette at vi kommer inn i en hvile sammen med Gud, der de sammenligner det Israels folket når de gikk gjennom ørken, og de fikk ikke komme inn på grunn av deres vantro. Og derfor trenger vi å tro, derfor trenger vi å tilegne oss tro i livet, for at vi skal komme inn til denne hvile.
För hvis vi läser vidare fra vers 3, for det vi som kommer inn til denne hvilen, vi som tror. Han sa jo, så sverget jeg i min merede, og du skal ikke komme inn til min hvile. Og dette til tross for at gjerningen var fullført fra verdens grunnvoll, ble lagt. For Gud hadde, når Gud skapte alt, så var det sånn, så var det gjort. Altså når Gud skapte alt, så var det gjort. For han er ikke avhengig av tid og rom. Han skapte våre dager, han skapte våre tid, han skapte våre evner, han skapte våre talenter. Det gjorde han i skapelsen. Vi ble født på 1900-tallet, noe kanskje du er der som hører på, som er født ut på 2000-tallet. Men likevel så er vi født inn i riktig tid, for at jeg var født i 1960. Jeg var født inn i rett tid, for at jeg skulle være det som jeg var kalt til, det som jeg er utrustet til, skulle jeg være i min tid, i mine levedager. For at når Gud skapte alt, så kommer han til et punkt. Ja, nå er det 6 dager skapelse, og på den 7. dagen, da hviler jeg. Og så sier jo Gud at de her folket som ikke vil tro, de skal ikke komme inn til denne hvile. Han gjentar dette. Og dette er også en sånn ting som er, det der ordet la oss derfor. Derfor er en gjentagende ord i Hebreerbrevet. Også dette med å komme inn til hvilen er også et sånn gjentagende ord. Og det betyr at vi må opprettholde denne troen. Vi må fylle våres liv våres Guds liv. Vi må jo fylle med trosmateriale. En trosmaterie. Det våres tro skal bygges opp. Og det er Guds ord det handler om. Det er fellesskapet med Gud. Det er fellesskapet med Jesus. Fellesskapet med den hellige ånd. Skal vi praktisere og øve opp våres tro, står det. Og de som fikk høre det budskapet først, de fikk ikke komme inn til denne hvilen. Det står det på nytt. Og det er på grunn av deres vantro. Og vi lever jo også en tid der Jesus står for døra. Det er jo et ord som, jeg vet ikke om det står i åpenbaringsboka, men det er ikke bare, det er mer som står at Gud står og banker på, Jesus står og banker på døra. Det er han er rett rundt hjørnet. Han er rett rundt hjørnet til å komme, til å hente sin brud. Og hva gjør du med livet ditt om Jesus skulle komme i morgen? Hvor er du når Jesus kommer i morgen? Eller i natt, når vi ligger og søv? Hvor vil du være i et øyeblikk av et blink? Hvor er du da? Vil du være med inn til himmelen? Vil du være med i den troens, til den troens hvile, står det står, med han? Eller vil du sette igjen på denne jorda i skrekk og gru på hva som kommer? For at det kommer vanskelige tider, men vi trenger å få Guds ord på innersiden av oss. Vi trenger å få Guds ord der vi skal mate oss selv med tro. Vi skal mate oss selv med en overbevisning. Vi skal mate oss selv med et Guds liv der vi kommer inn i et nærmere forhold til Gud. Vi er fortsatt inne i barnelærdommen. Inntil kapittel 5 og kapittel 6 så er vi fortsatt inne i barnelærdommen. For dette er grunnlaget for den kristne tro, der vi skal lære Gud å kjenne, der vi lærer ånden å kjenne, at han skal få lov å åpenbare ordet for oss. Han skal åpenbare ordet for oss. Da må vi stille oss tilgjengelig. Vi må stille oss åpen for at den hellige ånd skal kunne åpenbare ordet for oss. Og ikke bare det jeg sier, men det du selv henter ut fra Bibelen. Det du lærer av andre troende. Det du lærer av mennesker som har fått en åpenbaring om Guds ord. Det er våres oppgave i den tida der Gud kommer med en frelse. Altså vi venter på en åpenbaringens ånd fra himmelen, der vi skal få lov å se at det kommer mennesker på din dør og vil bli frelst. Og da må du være rede. Da må du vite hva som står i Bibelen. Da må du vite hva de grunnleggende ting er i Bibelen. På de forrige undervisningene, kapittel 3, så var det de grunnleggende ting. Jeg tok for meg de grunnleggende ting
i, sånn som igjennom Hebreerbrevet, sånn som Bibelen beskriver. Og dette er fortsatt de her grunnleggende ting, barnelærdommen i Bibelen. Og mitt rop er jo det at Gud ikke må, eller Jesus må ikke gå forbi mitt hus når han kommer. Han må ikke gå forbi mitt hus. Den bønnen har jeg ropt til han flere ganger. Jesus, du må ikke gå forbi når du kommer med det hele din her. Du må ikke gå forbi mitt hus. Og dette med å lukke igjen sitt hjerte, å lukke igjen livet sitt for det som Jesus har, det er ikke bra. Jeg vet ikke hvordan jeg skal si det, men for å uttrykke det sterk nok, du må ikke gjøre det, du må ikke lukke igjen. De hjertet dør, for å bruke et sånt uttrykk. Har du hatt et forhold med Jesus? Har du hatt et forhold med Jesus noen gang? Har du noen gang blitt frelst? Og har liksom backa ut, og ikke liksom gidd å studere mer, ikke å lese mer, ikke være med de kristne, ikke gå på møtene. Du liksom lever ditt eget liv utenfor alt. Så er det liksom, hva skal du gjøre for å komme tilbake igjen? Jo, du må erkjenne det at du er på feil veier, du er på feil retning i livet, du har bommet på målet. Å bomme på målet, det er synd. Det synd betyr å bomme på målet. Og så har du tenkt på at om du har det fett økonomisk, om du har det helt på topp i dagene, du har god helse, du har masse venner, du har liksom alt er bare på topp, så må du huske på en ting. Det er at det du har, det kanskje du trekker deg tilbake, du setter deg tilbake i godstolen på fredagskvelden og ser hva jeg har tjent denne uka, se hva jeg fikk på lønnskontoen min, eller at du er næringsdrivende, og du ser hva penger jeg har tjent i denne uka, og det er ikke måte på hva verdier som du har skapt i denne uka. Tenker du sånn? Jo, altså, jeg tenker at det er ikke galt å tjene penger, det er ikke galt å bli rik, men dette med å ta æra selv, det er det som blir gærent. For da blir det en tilbedelse av det du selv har fått til. For at det står at Gud klær hver en plante på marka med de fineste fargen. Gud han klær naturen med de fineste, vakreste omgivelser og farger. Og hvem er vi som skal reise oss opp imot kunnskapen om han? Og vi har jo jobbet og fortjener lønna, ja, absolutt. Men så blir det bare en tomhet når uka er over. Ja, kanskje jeg tjener mer i neste uka? Ja, hva er det? Jo, jeg kan kjøpe meg båt, jeg kan kjøpe meg hytta. Hva er det for noe? Når du står på enden av tida, så skal du ut av denne tida og inn i evigheten. Så setter du deg, ja, jeg klarte nå å kjøpe meg 8 båter og 3 hytter og 4 hus og... Og jeg klarte jo noen millioner og dollar på kontoen opp gjennom tida. Det var litt kjøping og litt selging. Og det var liksom det. Ja, hva er det for noe? Og dette med tomhet, det blir jo det uten Jesus. Og Moses når han kom ut av ørken, eller de levde jo i ørken i 40 ekstra år på grunn av lydighet og strev og slit og klaging og syting, der Gud hadde vist dem masse ting. De hadde gått gjennom ørken, og Egypt herre var etter dem, og gjennom havet. Havet delte seg og kom inn i arabiske ørken der, og der sto de og fri for mat, og det kom manna fra himmelen, og det var fri for vann, og så han slo på klippene, kom vatten ut av berget, Og sånn holdt de dem på, klaga og syta. Og det her med at de, når Moses var oppe på fjellet, så ble han så lenge der oppe, og 40 dager, 40 netter, og så fant de ut at, hvor er vår Gud? Her har vi sett mirakler, her har vi sett store tegn og under, som ingen menneske i den tiden hadde sett. Og kanskje siden også.
Og så begynte de å samle sammen masse gull og støype og herje og lage seg en gullkalv. Her er guden vi skal tilbe, akkurat som de gjorde i Egypt. De tilber guden. De tilber jo stein og gull og alt det som var stort og fint og flott. Det var deres guder i Egypt. Og dette skulle de liksom prøve å gjenskape i ørken. Og denne, og Gud, altså Guds harme ble lagt på Israels folket ute i ørken. Og det, han ødela senere dem som ikke trodde. Å, vi vil tilbake til kjøttgryten i Egypt. Ja, vi var jo tross alt i en trygghet. Vi måtte jobbe for pengene, ja. Men vi fikk jo mat. Ja. Jeg tror det er likedan i dag. Der vi tenker sånn at når vi blir frelst, når andre venner blir borte, og når samfunnet rundt oss blir liksom lukket igjen dørene, der ikke vi blir en del ut av fellesskapet, der ikke vi blir en del ut av det store bildet igjen. Der vi blir liksom tilsidesatt, ja, kanskje i en kirke eller en liten flokk, og ja, de har større flokker der, de har større menigheter der, og de har fine låsang der, og de finere ditt og finere datt. Jo, det var bedre før. Det hadde vi masse venner om, så. Det hadde vi tilgang til arbeid, og kanskje og party, og fester, og alle disse tingene her som vi bare tok en beslutning en dag og gikk ifra. Og det blir det samme som når Israel-folket kom ut i orken. De ønsket seg tilbake dit. De ønsket seg tilbake dit. For der var det mat, der var det drikke, og der var det full fest. Samtidig som de var i slaveri. Jo, vi må tilbake til kjøttgryten i Egypt. Akkurat det samme. Akkurat det samme opplever vi. Og det er denne troens fundament vi må bygge inn i oss. Der vi lærer å komme forbi disse tingene her. Og hvis vi går videre fra vers 7. Men denne omvendelse trenger vi. Altså vi trenger en dag der vi setter for oss en ny dag, en ny omvendelse. Derfor står det i vers 7 og utover, så står det, derfor fastsetter han på en ny og en bestemt dag. I det han så lang tid etter, gjennom David, i dag, om dere hører hans røst, så forherd ikke deres hjerter. For hadde jo Josva ført dem inn til hvilen, da hadde ikke Gud senere talt om en annen dag. Så står det da en sabbatshvile tilbake for Guds folk. Og det er noe som forfatteren her av Hebreerbrevet, han skriver om dette med, det var en tid som de gamle, altså på Moses tid, så snakket de om en sabbatshvile. Jo, de skulle ha sabbat en dag i uka. Altså den syvende dagen, der kvilte jo Gud fra sitt skaperverk. Og han kvilte på den syvende dagen. Og når loven kom, når Moseloven kom, så sa jo Gud at du skulle holde hviledagen hellig. Altså det vil si at du skulle sette av hviledagen for å ha det til Gud, til familien. Du skulle hvile på den syvende dagen. Du skulle jobbe 6 dager, og så skulle du hvile på en dag i uka. Og så var det dette med sabbatshvile. Jo, de skulle ha 7 år, og det syvende året skulle være et hvileår for jordbruket, for naturen, og de skulle samle opp det de trengte for det 7. året. Og det er jo liksom denne lova som de hadde i jødefolket, men de har jo ikke vi lenger i dag. Men det er det som snakkes om sabbatshvile, hva det er for noe. Og dette med sabbatshvile, hvis vi sammenligner det med det som vi har i dag, så er det jo dette med at vi må se på hva Gud har gitt oss. Og så kan vi hvile i det Gud har gitt oss. Der vi kan ta vare på det, der vi kan videreutvikle det, og vi kan formidle det videre. Og jeg tenker at Gud vet hva vi trenger til hele tiden gjennom livet. Der vi kan gå gjennom de ulike faser, og han kjenner våre behov, og han vet hva vi trenger til, og han har gitt oss oppskrifter på et godt liv, der vi kan be, der vi kan søke han. Og i Matteus 6, 31, så står det jo da,
Vær derfor ikke bekymret og si hva skal vi ete, og hva skal vi drikke, og hva skal vi kle oss med. Og jeg tror jo det at når Moses skriver ned dette som Gud sa til ham, Herren skal stride for dere, og dere skal være stille. Det står i 2. Mosebok 14:14. Herren skal stride for dere, og dere skal være stille. Det har noe med det med å hvile i Guds løfte. Hvile i Guds løfte. Og jeg tenker at når i vers 10 i Hebreerne 4, så står det jo at den som kommer inn til hans hvile, får jo hvile fra sine gjerninger, like som Gud fra sine. Og la oss da gjøre oss umake og komme inn til denne hvile, for at ikke noen skal falle etter den samme eksempel på vantro. Og da er han tilbake igjen. For at, jeg skjønner ikke helt hvorfor Hebreerbrevet gjentar dette med denne hvile. Men det er så viktig for forfatteren at han lærer oss å skjønne at vi må ta til oss Guds ord, at vi må ta til oss av dette Guds livet. At ikke vi kaster det bort, at ikke vi liksom, at vi gir oss hen til noe som vi ikke skal gjøre, men at vi konsentrerer vårt liv med å ha fellesskap med han, og lære Guds ord og studere Guds ord. Og jeg blir ikke trøtt av å si de her tingene her. For at ord om korset er jo en dårskap for det som går fortapt, men for oss som blir frelst, så er det en Guds kraft. Og det finner du i 1. Korinter 1,18. Og så kommer det jo i vers 12 i Hebreerne, så står det jo det at for Guds ord er levende, og virksomt og skarpere enn noe tveget sverd. Det trenger gjennom, helt til det kløver sjel og ånd, lend, marg og dømmer hjertets tanker, ord og råd. Og jeg tenker at hvorfor er Hebreerbrevet så tydelig på dette at vi må ta til oss Guds ord? Jo, for det er at det er skreven slik at vi skal vokse, at vi skal kjenne og lære å kjenne Gud, slik at vi kan vokse i tro, vi kan vokse i kjennskap. Og da blir det Guds ord blir vår løsning til å løse alle hverdagslige ting, til å løse alle hverdagslige problemer, til å gå gjennom livet og vinne seier etter seier etter seier. Og vi skal bli mer lik Jesus. Det er jo det livet vårt handler om. Og dette kallet har vi fått, både jeg og du, til å ta til oss næring fra Guds ord. Og når Moses snakker om det, og profetene snakker om det, så er det så viktig for oss i dag, i 2023, at vi også forstår dette. Og jeg blir ikke trøtt av å snakke om disse tingene her. For i Jesajas 49 så står det jo det at hør på meg, fjerne kyster, og gi akt dere folk i de fjerne. Herren har kalt meg fra mors liv. Han har nevnt mitt navn fra mors skjød. Han har gjort min munn til et skarpt sverd og skjult meg i sin hånds skygge. Han har gjort meg til en blank pil og gjemt meg i sitt kogger. Han sa til meg, du er min tjener. Du er Israel, på deg vil jeg åpenbare min herlighet. Men jeg sa, forgjeves har jeg arbeidet med trett, og til ingen nytte har jeg fortært min kraft. Men min rett er likevel hos Herren, og min lønn er hos min Gud. Og det er jo Israels profeter som sier jo de her tingene her. At ordet er dem overgitt, ordet er dem gitt som en åpenbaring, ordet er dem gitt slik at de skal formidle det, forvalte det, og gi det videre. Og Jeremias 23, der finner du noe lignende. Og det er ikke mitt ord, er ikke mitt ord som en ild, sier Herren, lik en hammer som knuser berg. Se derfor jeg kommer over de profetene som stjeler mine ord fra hverandre, sier Herren. Og det er det som er faremomentet, det er at folk tar og knuser Guds ord. De pulveriserer Guds ord. Det profetiske ord blir ikke lenger det profetiske ord. Det profetiske ord blir bare noe menneskeverk. Men når ordet blir ordet, og ordet formidles som ordet, da blir ordet levende. Og dette med at Guds ord er et sverd, det er jo veldig interessant. Da du ser i Åpenbaringen 1:16, så står det at i sin høyre hånd så hadde han 7 stjerner, og ut av munnen hans så gikk det ut i et tveget, skarpt sverd.
og ansiktet hans var som solen, og det skinner i sin kraft. Og det står noen plasser til i åpenbarhetsboka. 2, det sier han som har tveget skapt til sverd, og i 2:16 så står det omvend deg, ellers kommer jeg snart over deg og vil kjempe mot dem med min munns sverd. Og så står det i åpenbaringen 19:15, så står det ut av hans munn går det et skarpt sverd, og for at han med det skal slå hedningefolkene, og han skal styre dem med jernstav. Og jeg tenker at det første gangen i Bibelen som det står om det her med luenes, flammenes sverd, og det finner du i 1. Mosebok i 3. kapittel, 24. vers, der jager mennesket ut av sitt fellesskap, ut av Edens hage. Og der setter han engelen med det luende sverd. Han setter han med det luende sverd for at de ikke skulle komme tilbake til livets tre. Og jeg tenker at Guds ord er det luende sverd. Det skarpere enn noe annet. Det er tveegget sverd. Det går inn, det går ut. Når jeg taler dette til deg som hører, så går det like mye tilbake til meg. Jeg må leve ut dette selv, selv om jeg taler det ut til deg som hører. Og dette med åndens sverd, i Efeserbrevet så står det at åndens sverd, det er Guds ord. Og hvis vi da går til de siste versene i kapittel 4 i Hebreerne, så står det jo at det er ingen skapning er skjult for ham. Alt ligger naken og bart for hans øye, så vi skal stå til regnskap for. Og Jesus han ble jo prøvd i alle ting, akkurat som vi. Og Jesus han ble jo kalt for ypperste prest. Og han har gått gjennom himlene står det. Jesus Guds sønn, så vi skal holde fast ved denne bekjennelsen. For vi har jo ikke en ypperste prest som ikke kan ha medlidenhet med oss i vår skrøpelighet, men en som er prøvd i alt i likhet med oss, men uten synd. Og la oss derfor med frimodighet tre fram fra nådens trone, for at vi kan få miskunn og finne nåde til hjelp i rette tid. Og så denne våres bekjennelse, det blir jo Guds ord. Det blir ut fra Guds ord. Og det blir gjennom Guds ord, så har vi en bekjennelse innenfor han. For hvis du ber til han, du kommer fram for han, så må du tro at han er til. Og han skal fullføre sitt ord gjennom deg. Det står et ord at han skal fullføre hele sitt råd. Og han blir fullføre hele sitt råd gjennom ditt liv, og gjennom mitt liv, og all hele skapningen, så blir han å fullføre sitt råd. Og troens grunnvoll og fundamenta, det er det som holder oss oppe. Og Guds ord forteller oss hvem vi er, hva vi gjør, og hvor vi står hen, og hvor går vi. Men jeg skal gå til avslutning der også. Og min bønn er jo at du som hører på har denne bekjennelse, har denne oppriktighet, at Gud, du er min Gud. Jesus, du er min frelse. Du døde for meg på korset. Helligånd, du er min hjelper. Du er min talsmann. Du er den som åpenbarer ting. Så hvis du har en bekjennelse og forteller det til andre, så er du et Guds barn. Så alle de som tok imot han, de ga han rett til å bli et Guds barn. Og vi som tror er Guds barn. Men vi kan miste det på veien, og det må vi ikke gjøre. Det må ikke du gjøre, for at det går rakt utover det. Hvis du har noen venner som har opplevd det å dotte ut av det her, og så komme tilbake, så hør på hva de sier er det beste for deg. Så vær velsignet i det som du gjør, og gi ditt liv til Jesus. Amen.